God dag YouTube, ny dag, nye muligheter. I dag er jeg ute og tester nye kjørebriller. Jeg vet ikke om dere klarer å se det i speilet der. Hvis ikke så slenger jeg opp et bilde i tillegg, så får dere sett hvor tøffe briller er. Nei, jeg trengte meg nye briller, så de var utslitt de som jeg hadde. Nei, jeg vet ikke om dere husker eller har sett den videoen der jeg vurderte hva bagasjesystemet skulle ha på denne lille 250-en her. Hvis ikke så ligger det en link oppe i hjørnet her nå, så kan dere klikke dere der og se hva vurderinger jeg satt og gjorde da. Nei, jeg er ikke typen som kjøper før jeg har undersøkt grundig hva jeg er ute etter og hva kvaliteter de forskjellige produktene har. Det sto jo som sagt mellom Giant Loop og Enduristans sitt system da. Og som dere ser av overskriften så falt valget på Enduristans sitt. Foreløpig så har jeg bare kjøpt disse her Blizzard sideveskene i størrelses large da. Men jeg kommer nok til å gå for mer fra Enduristan etter hvert. Både Giant Loop og Enduristan virker jo som det firmaet som lager produkter av god kvalitet da. Men grunnen til at jeg valgte Enduristan fremfor Giant Loop var rett og slett at der er veskene vanntett i seg selv. Du slipper å ha vanntette pakksekker i tillegg da. Pluss at jeg synes at det var litt mer fleksibelt dette systemet her med tanke på at du kan ha enten sideveskene på uten sånn pakksekk oppå, eller du kan ha bare pakksekk, eller ja, altså det er liksom så mye variasjoner. I stedet for på Giant Loop, da må du på en måte ha hele denne pølsen på hvis du skal ha den med deg. Denne hesteskopølsen, eller hva du skal kalle det. Jeg tenkte at vi kan jo kjøre opp her og se litt på disse veskene. Kan dere få se hvordan de ser ut, og hva som er både fordeler og ulemper med dem, hvis jeg kommer på noen ulemper da. Sånn. Der ser dere de på sykkelen. Dette er jo da Enduristan Blizzard størrelses L. Sånn at det er de største, altså 12 liter i hver veske. Nå er jo det selvfølgelig ingenting oppi de, for jeg har jo de bare med for å vise dere på denne turen her. Jeg kjøpte også selvfølgelig sånn heat shield. Det er lurt som med tanke på at da slipper du at vekten av veskene presser plasten ned på båten. Så det er bare å skru på med en sånn patentbånd, eller hva du kaller det, med sånn justeringsskrue. Og som dere ser så har jeg da også Enduristan bottle holster festet til disse Blizzard-veskene, en på hver side. For der har jeg 1 liter med meg i hver av de, så jeg har 2 liter ekstra bensin med meg. Det er greit å ha på når du er på lengre turer i hvert fall. Du får jo kjøpt 1,5 liters lasker også, av både Primus og Optimus, eller hva det heter, og sånt. Men på sportsbutikken her så hadde de bare 1 literne. Det er plass til 1,5 literne oppi disse bottleholsterne. Det er ganske enkelt å feste dette greiene her. Altså, jeg har nå bare tatt en stropp rundt fothvileren der, som dere ser her. Den brukes jo uansett ikke på denne sykkelen her. Og så har jeg da stroppet de bak her, rundt her. Sånn. Og dette her sitter, altså det flytter seg ikke når du kjører. Og disse her, de kommer ikke i veien når du står og kjører heller. De er såpass langt bak. Det er også mulig å trekke de enda lenger bak hvis jeg ønsker det da. Men sånn som jeg har de der, synes jeg passer ganske greit på sykkel. Vi kan jo se på litt oppi de. Disse her, de er stroppet utenpå her nå, kan du si. Sånn at disse ekstra sikring i forhold til at dette her sitter. Så er det en på hver side her. Og så er det sånn roll top. Og dette her, det er vanntett. Det er pottetett. Altså jeg hadde liten sånn, jeg hadde puttet ikke mye opp da, men det var en liten elvekryssing med det i. Eller så kjørte jeg i bøttenes regnvær på vei nedover mot Finnskogen. Det var skikkelig sånn vestlandsvær, og det var helt knusktørt oppi disse her. Som dere ser, her er noe sånn småtteri fra turen som ligger oppe igjen og har et reisehåndkle og myggnetting. Greit å ha hvis du skal sitte ute hvis det er mye mygg der. Som dere ser så er det også en del sånn festemuligheter.
her på disse, hvis du trenger å feste noe mer til dem. I tillegg til det så har du kroker her da, så du kan feste ting i da. Og så det håndtak til å bære det etter hvis du skal ta det av sykkelen. Som sagt så jo disse her jo også festet. Det jo spesialtilpasset til disse veskene her. Disse kan du feste enten her, eller du kan velge å ha de opp på toppen igjen. Det fordel, altså, dette jo vanntett, og sånn som jeg har forstått det, så det vel, jeg lurer på om det trippelt lag. Du har et vanntett lag ytterst, som temmelig slitesterkt. Og så har du et vanntett lag innerst også, så det vel et slitelag imellom der. Mener jeg. Men hvis ikke, så skal jeg korrigere det med en liten notis på skjermen. Jeg vet ikke om dere klarer å se oppi her, men det ganske lett å se oppi her, i og med at det rødt i stedet for svart. Hadde det vært svart inni her, så hadde det vært mye vanskelig å se hva som oppi her. Nei, litt av tankene mine med å gå for dette her, det var jo at da kan jeg kjøre med bare disse på. Og det gjorde jeg faktisk når vi var rundt og kjørte på denne grusturen i øst. Det ligger link oppi hjørnet nå, hvis dere vil sjekke ut den videoen. Men på grusturen i øst, der kjørte jeg rundt med disse på, selv når jeg hadde lesset av på hytten. For da det mulig å kjøre innom butikken når vi på slutten av runden, og så handle med meg litt små ting på vei tilbake til hytten. Veldig greit å ha med seg litt bagasjemuligheter. Ja, når du lukker disse her, da, så du har en sånn her litt stiv skive her, da, som du på en måte bretter den rundt. Så det bare til det sies vel at du skal ha 3 bretter for at det skal være garantert vanntett. Jeg tror nok det at det her hadde vært vanntett med selv 2, så du kan nok tyne disse her litt grann med tanke på hvor mye du putter oppi de, hvis det skulle knipe litt. Altså jeg tenker da, hvis du på tur og så har du bagasje på sykkel, så stikker du innom en butikk på veien for å handle med deg noe så mat til kvelden, så går det fint an å putte litt grann småtteri ekstra oppi. Men i forhold til lukking da, så det bare til å rulle disse sammen. Og så fester du de her. En foran og en bak. Sånn. Disse her vil jo være mye tightere når du faktisk har noe i disse veskene. Sant? Nå jo det ingenting oppi her. Og så tar du disse her som en ekstra sikring over det igjen. Nei, skal vi kjøre videre da? Bare et par ting før vi kjører nå. Litt av planen med nå det at nå har jo jeg kjørt rundt med Biltema sin pakksekk bakpå her. Den jo for så vidt veldig grei, for den holder faktisk tett, og den billig. Men han ganske upraktisk, så jeg har planer om å kjøpe meg Enduristen sin pakksekk. For den åpnes ikke i endesiden, kan du si. Den kan du rulle opp hele toppen på, kan du si. Sånn at det mye enklere å komme til å pakke i den, og komme til ting mens du på tur. Og det jo en annen ting som også veldig greit med disse her. Nå når jeg har kjørt med Biltema sin pakksekk, så har jeg brukt litt sånn praktiske ting oppi her. Sånn at ekstra handsker, hvis jeg trenger å bytte handsker underveis, det pakker jeg i disse, for det lett å åpne opp og komme til de da. Og så tenkte jeg å kjøpe denne Fender-vesken som Enduristen har, til å ha med meg litt ekstra småtteri, for eksempel ekstra slange og sånt, for det har jeg ikke hatt med meg nå på tur, men det tror jeg kan være lurt, for en dag så går det gale og jeg punkterer. Da det vel bare til å kjøre litt videre. Kanskje stå i ro hele dagen, det ikke det så gøy. Som dere ser her, så har jo jeg en tankveske også. Jeg vet ikke om dere ser det her. Prøver å se ned mens jeg kjører. Det jo da en Wolfman Enduro tankveske. Det egentlig veldig grei tankveske, sånn både størrelsesmessig, og han kommer ikke så mye i veien når du står og kjører. Men ulempen med den at den ikke vanntett. Så jeg lurer faktisk på om jeg kanskje skal oppgradere til Enduristen sin tankveske også, for den også skal visst være vanntett, sånn som resten av utstyret de ser. Ja, og hvis tankvesken også vanntett, så kan jo jeg ha litt ting oppi der også som jeg ikke trenger å være redd for det skal bli vått, liksom. Greit å kunne ha både kamera lett tilgjengelig, sant? Oppi en vanntett tankveske, eventuelt mobiltelefon hvis den ikke vanntett, og batteribanker og sånn duppeditter. Jeg jo sånn duppeditt-freak. Hvis dere lurer på hvor dere kjøper disse her Enduristen-veskene, så har vi en norsk forhandler i ledena.no. Det ligger en link i beskrivelsen under videoen her. Jeg synes det greit å handle norsk når vi har norske forhandlere, ellers så forsvinner de. Og
Dessuten tror jeg ikke det er noe særlig å spare på å handle fra utlandet, for det kommer jo moms og sånt på dette likevel. Og for de av dere som lurte på hva type briller jeg har kjøpt meg, så er det 100% heter de. Jeg husker ikke helt modellnavnet, men det popper opp på skjermen nå. De kjøpte på 24MX. De har jo mye sånn dill for sånne som meg. Jeg holdt jo nesten på å glemme å nevne noe negativt av disse Endurista Blizzard-sideveskene. Eneste negativt som jeg kan komme på, det er egentlig hvis du er redd for dekselet på sykkelen, altså plastdekselet. For disse veskene ligger jo utenpå det igjen. Jo da, det skal være et litt sånn stoff som skal hindre at det skal bli så mye skrapmerker og sånt, men kjører du litt offroad og sånt, så havner det drit imellom, og det blir skrapmerker på sidedekselet da. Så hvis du er redd for det, så bør du egentlig bare finne noe sånn 3M-teip og få lagt på dekselene dine. Men dette her gjelder jo alle disse softbagsene, altså de som ligger mot sykkelen da. Hvis ikke du vil ha sånne vesker med rekk til da, men det ser ikke noe hensikt i på en sånn sykkel som dette her. Så da håper jeg du likte denne videoen her, og hvis du gjorde det så klikk gjerne på tommel opp. Og har ikke du gjort den, så klikk på abonner-knappen under her. Husk da å klikke på bjellen ved siden av, så får du med deg alle oppdateringene. Så snakkes vi i neste video. Hei hei!